Nå er det en som har lagt ned atskillige timer på dette instrumentet her, og det er han Benjamin Lundumper. Han er 17 år. Og med det etternavnet så aner vi at han der har vært en del spilling i det jeg har møtt. Benjamin, han er med på noe som heter Unge Talenter på Norsk Musikkhøgskole. Det er et talentutviklingsprogram, eller jeg aner meg at det er for når vi slipper inn dem som er under 18 år. Og han går også på Foss videregående skole. Han sier det, jeg ønsker å bli en så god cellist som mulig, og være med på store musikalske øyeblikk. Det kan bli akkurat nå det skal skje. Han Benjamin, han skal spille Schumann sin cellokonsert, første sats. Hjertelig velkommen, Benjamin.